Legemiddel. Legetime. Ligger legekontoret. Ligger legekontoret. I femte. Jeg ønsker. Bestille. Legetime. Legetime. Vet du om du har allergi? Vet du om du har allergi? Allergi. Kan jeg få en legetime? Jeg kan få legetime. Hvor lenge må jeg? Hvor lenge må jeg ta tablettene? Pappa har ni fingre. Pappa har fingre. Begge foreldrene mine. Begge foreldrene mine har allergi. Allergi. Ja, så absolutt. Ja, absolutt. Vis meg hvor du. Vis meg hvor du. Vis meg hvor du har smerter. Smerter. Er du svimmel? Du svimmel. Broren min har grønn. Broren. Grønn. Fingre.